Hei, jeg skal nå snakke litt om musikkfaglig refleksjon og logg med egen vurdering. I denne filmen skal jeg forsøke å besvare følgende spørsmål. Hva er en logg? Hva er en egen vurdering? Hva er musikkfaglig refleksjon? Hvorfor skriver vi logg med egen vurdering? Og sist men ikke minst, hvilke fordeler kan logg med egen vurdering ha? Hva er en logg først? Ok, logg det er altså en beskrivende og oppsummerende tekst. Den beskriver da gjerne en prosess frem mot et sluttprodukt. I musikk har vi mange oppgaver vi jobber med i løpet av året, for eksempel oppvarming med direksjon, vi spiller gitar, rytmelære, sjangerlære, filmmusikk, hva det nå måtte være, ulike oppgaver. Og da får dere ofte i oppgave å skrive en logg etterpå. Det vil altså si hvordan har arbeidet med denne oppgaven vært. Og da er det det loggen består i. Er det et gruppearbeid, er det for eksempel naturlig å si noe om hvordan gruppa har fungert? Har alle bidratt godt til, for å få til et samarbeid her? Hvordan har du bidratt? Husk på da, det er aldri meningen å henge ut noen andre, men samtidig så er det nok veldig lurt å være ærlig på hvordan samarbeidet har fungert og hvor godt du har jobbet. Så det er også loggen. Egenvurderingen, det er da mer en reflekterende tekst. Den stiller seg spørsmål, hva var bra? Altså, hva var du fornøyd med i dag? Hva var du fornøyd med i den presentasjonen, eller i den innleveringen, eller i den oppgaven du nettopp har gjennomført? Hva kunne blitt bedre? Er det noe her du tenker, er det noe du ikke er fornøyd med, som du kanskje tenker at dette kunne gjort annerledes? Og da er det også veldig fint å skrive noe om hva ville du gjort annerledes i så fall, på hvilken måte, kanskje hvorfor du ville gjort det annerledes. For da får du litt mer fylde på, da blir det litt mer reflekterende egenvurdering, for å si det på den måten. Så egenvurderingen er rett og slett bare en vurdering av eget arbeid. Det betyr ikke nødvendigvis at det er noe poeng at du setter en karakter på deg selv, men det skal være en tekst hvor du får fram liksom de positive og negative sidene ved det arbeidet du har gjennomført. Hva er da musikkfaglig refleksjon? Vel, hvis du er god til å vurdere, så er du egentlig på god vei. Musikkfaglig refleksjon, eller refleksjon, det vil altså si at du tenker systematisk, målrettet og faglig. Du skal altså bruke det faglige, du skal på en måte vise frem at du kan det faglige innholdet i det oppgaven dreier seg om. Så for eksempel hvis det er en sjangeroppgave, så viser du i loggen og egenvurderingen at du kan dette med sjangerlære. Og at du kanskje vurderer også, når du vurderer, så vurderer du det opp mot vurderingskriterier, og da gjerne opp mot faglige vurderingskriterier. Så det å reflektere faglig vil egentlig si å tenke og vurdere og på en faglig måte, slik at det er lett å forstå at du kan det du snakker om eller skriver om. Hvorfor skriver vi da logg med egenvurdering? Vel, det er mange grunner, men en grunn som jeg vil trekke fram her, som er kanskje litt grunnleggende, det er at det er en måte å oppnå et bevisst forhold til hvor du ligger an i prosessen hen. Du skal jo lære et eller annet, og hvor er det du er på det tidspunktet du skriver loggen? Hvor er det du skal? Hva er målet? Hvor langt har du tenkt å dra dette her? Når du spiller gitar for eksempel, nå kan jeg disse grepene, og målet må være å kanskje kunne klare å spille en bestemt sang, eller lære seg flere grep, eller et eller annet sånt. Det er også viktig å vite hvordan du kan nå dette målet. Og dette er litt av hensikten med logg med egenvurdering. Kanskje det viktigste. Og så er det jo selvfølgelig læring i seg selv å skrive logg med egenvurdering. Det er jo en refleksjon i seg selv å tenke gjennom hvordan prosessen har vært, og ikke minst da å vurdere sluttresultatet til slutt. Så det hele dreier seg altså en bevisstgjøring rundt den læringen som du gjør eller foretar deg. Dette står jo omtalt mange steder i læreplanen også, og det er jo fordi at forskning viser at hvis vi er gode til å reflektere og vurdere oss selv, så øker det også læringen. Hvilke fordeler kan da logg med egenvurdering ha? Ja, nå har jeg jo egentlig sagt en av de viktigste, nemlig at det fører til økt læring. Men det er et par grunner som tidligere elever pleier å påpeke, som gjør at de synes det er veldig flott at de får lov til å levere logg med egenvurdering. Og det ene er at du får vist hva du kan. Hvis du
bruker loggen og egenvurderingen litt bevisst og litt faglig, så har du her en mulighet, ordentlig god mulighet egentlig, til å vise hva du kan om det stoffet som vi jobber med. Og ikke minst har du også mulighet til å rette og justere på eventuelle feil og mangler. En logg med egenvurdering kommer jo etter at vi har gjennomført et prosjekt eller en oppgave eller en øving eller et eller annet sånt noe. Og det er klart at hvis du er misfornøyd med noe, eller har glemt noe, eller tenker at dette, oi, dette burde jeg gjort annerledes, kanskje du er litt lei deg for at noe ikke gikk akkurat sånn som du hadde tenkt, det gjør ingenting. Hvis du skriver om det i loggen, så har du jo likevel fått vist det du har tenkt. For meg så er det ikke så farlig hvordan du viser det du kan, så lenge du viser det. Så om du da viser det i selve fremføringen din, eller om du viser det i loggen og egenvurderingen etterpå, så spiller ikke det så stor rolle for meg. Da har du jo faktisk vist at du kan det, og det er det aller viktigste. Så her har man altså en gyllen mulighet til å rette opp feil og mangler, for eksempel i oppgaver som man har gjennomført. Og på den måten så er det faktisk slik at logg med egenvurdering kan i flere tilfeller faktisk være mye mer avgjørende enn selve oppgaven. Så min anbefaling til dere er å gjøre denne, skrive logg med egenvurdering, skrive den godt, bruke tid på den og følge tips og sånn som du får i forhold til hvordan du skal gjøre dette her. Logg med egenvurdering, den kan alltid leveres skriftlig eller muntlig. Det er jo en tekst, enten den er skriftlig eller muntlig, men du leverer den i den formen som du som er best for deg, rett og slett. Grunnen til at man kan velge måten å levere den på er selvfølgelig at vi mennesker er forskjellige, og noen uttrykker seg best skriftlig, mens andre uttrykker seg best muntlig. Og da skal ikke formen komme i veien for at dere skal kunne levere en god logg med egenvurdering. Så velg den formen som er best for deg. De aller fleste logger med egenvurdering er jo i utgangspunktet skriftlig, i den forstand at det er et skjema som hvor du skal svare på to spørsmål kanskje, og så skal du sende det inn. Men ta kontakt med faglærer, så får du anledning til å levere logg med egenvurdering muntlig i stedet, hvis det er noe du foretrekker. Ja, utover det så vil jeg som sagt anbefale å følge alle de tipsene og rådene som ligger på denne nettsiden her på Skoleweb, som heter Musikkfaglig refleksjon.